Hei, jeg heter Leik Nøgrim, og jeg skal presentere Office Mix. Det er et tillegg til PowerPoint som fungerer for Office-maskiner, eller Windows-maskiner, Office-programmer, altså ikke for Mac. Så hvis du har Mac, så må du bruke en annen type program, for eksempel Screencast-O-Matic. Du kan bruke Office Mix hvis du vil lage videoer eller presentasjoner for elevene dine i forbindelse med for eksempel omvendt undervisning, eller hvis du bare har lyst til å lage lysbildepresentasjoner som inneholder flere dynamiske elementer. Jeg har brukt Mix for å lage denne presentasjonen. For å starte med Office Mix, så må du laste det ned fra nett, finne det og laste det ned fra nettet og installere det. Og det gjør du fra en side som ser omtrent som ut som dette her. Når du har lastet ned Office Mix, så kan du starte PowerPoint, og da får du en ny fane som heter Mix, og når du trykker på den, så får du opp en hel masse ny funksjonalitet. Du kan bruke slide recording, eller altså opptak av lysbilder, som er det jeg gjorde på lysbildet nummer 1. Du kan sette inn quizzer eller andre applikasjoner, eller add-ins. Du kan ta bilder av skjermen, som er det jeg gjør akkurat nå. Du kan ta et skjermbilde, du kan sette inn en video som du har liggende lokalt eller hente på YouTube, og du kan ta opp lyd. Alt dette skaper PowerPoint-presentasjoner med mer dynamikk. Du kan også ta opp elementer til hvert enkelt lysbilde, i motsetning til for eksempel Screencast-O-Matic, hvor du må ta opp hele opptaket i ett og bare kan trimme i endene. Her kan du bytte ut et lysbilde med innhold. Du kan se på det du har gjort ved å trykke på preview, og når du er ferdig, så eksporterer du hele fila til en video. Ta også vare på selve PowerPoint-fila, så du ikke mister den. Når du eksporterer til en video, så får du opp et bilde som ser sånn ut, og det lønner seg å velge full HD, for da får du best kvalitet. Så trykker du på Next, og da får du opp en oversikt over filhåndteringssystemet ditt, eller den lokale Explorer, sånn at du kan bestemme hvor du skal lagre videoen. Nå skal jo ikke jeg lagre denne videoen akkurat, for det er jo bare et eksempel. Du ser her at du også kan uploade til Office Mix, My Mixes og publish på O365 video. Jeg velger altså å lagre lokalt og så eksportere til YouTube etterpå. Og apropos YouTube, dere finner mer informasjon om Office Mix, mer tips til hvordan dere kan bruke det, både teknisk og pedagogisk, på YouTube-videoer og på Office Mix sine egne nettsider.